Hei og velkommen til Wisdom from North. Jeg heter Jannicke, og i dag jeg på besøk på Oslo-senteret for å møte Kjell Magne Bondevik. Hei Kjell Magne. Hei, hei. Takk for at jeg får komme på besøk, på tross av at du veldig travel. Ja, men jeg synes dette viktig, det du vil snakke med meg om. Så hyggelig. Og Norges befolkning vet jo hvem du men jeg tenker jeg skal ta en liten repetisjon allikevel. Du har vært heltidspolitiker i 33 år. Du ble fast representant på Stortinget i 1973, statsminister fra 1997 til 2000 og fra 2001 til 2005. Og du grunnlegger av Oslo-senteret, som vi på nå, for fred og menneskerettigheter. Du har embedseksamen i teologi. Du har vært utenriksminister og kirke- og undervisningsminister, og du har sågar skrevet boken Et liv i spenning på 700 sider. Ja. Og det jo mildt sagt en beundringsverdig CV, og det virker jo nesten som du har levd 2 liv i ett, tenker jeg. Og det kanskje noe av det du peker på i den titelen Et liv i spenning, at det har vært et innholdsrikt og spennende liv. Det har det, absolutt, og i den titelen ligger det flere dimensjoner. For det første var det mye spennende å møte i politikk og internasjonalt arbeid, ikke minst nå. Men så har jeg også opplevd og opplever fra tid til annen indre spenninger av mer psykisk karakter, som jeg må lære meg å takle. Så spenninger har jeg hatt i flere dimensjoner. Og det tenkte jeg vi skal snakke om litt senere, men jeg tenker at vi begynner litt sånn fra begynnelsen, for du oppvokst i et kristent miljø i Molde. Og hvordan vil du si det har påvirket deg og formet deg som menneske? Det ga meg jo først og fremst en tro, som jeg har utviklet, tror jeg, men også bevart. Og det jeg glad for, fordi at det selve tryggheten i mitt liv. Så ga det meg også en del, skal vi si, etiske grunnverdier. Hva rett? Hva galt? Jeg lærte mye av mine foreldre. Det ikke alle de reglene jeg har fulgt selv. Jeg har jo tiden en annen. Jeg lever i en annen generasjon. Men jeg fikk med meg en ballast som har vært veldig, veldig nyttig. Så når jeg har vært ute i den store verden og gått på rød løper inn til Det hvite hus, så har jeg av og til kløpt meg i armen og minnet meg selv om at husk, du en enkel gutt fra Molde. Det har vært nyttig. Og din far, han var jo veldig engasjert og en god taler. Har han vært et godt forbilde? Ja, jeg har sagt mange ganger, og jeg mener fortsatt at han det klokeste mennesket jeg har møtt, og jeg har møtt ganske mange. Så han formidlet til meg en del grunnholdninger som han håpte at jeg ville ta vare på, og det har jeg prøvd å gjøre. Han tvang meg aldri til noe. Han ga meg frihet, selv om jeg visste hva han mente var riktig. Og det også noe jeg har prøvd å ta med meg selv i oppdragelsen av egne barn, og nå i møte med barnebarn. Ja. Hva var det som gjorde at det ble et liv som politiker, eller toppolitiker, og ikke prest? Nei, kanskje litt tilfeldigheter, men jeg ser jo på en måte også en viss sånn styrelse bak det. Jeg jo utdannet og også ordinert som prest, og kunne ha blitt det, og det var vel det kona og jeg snakket om, at en prestestilling et eller annet sted på kyststripa mellom Oslo og Kristiansand kunne vi tenkt oss, og hun utdannet som lærer, så vi kunne sikkert ha funnet noe der. Men så ble jeg fanget inn av politikken egentlig allerede i gymnastida hjemme i Molde, hvor jeg var med i et aktivt, stort KrFU-lag. Når jeg kom til Oslo, så ble jeg fanget inn av folk som var aktive der i miljøet i partiets ungdomsorganisasjon. Og så kom jeg nært daværende partileder og statsminister Lars Korvald, som ville ha meg som sin rådgiver. Og dermed ballet det på seg, og så ble det en ledig plass for KrF på Stortinget i 1973, på grunn av at en som hadde den ble alvorlig syk, og så ble jeg nominert der. Riktig nok under litt strid. Og så havnet jeg på Stortinget veldig ung, faktisk før jeg var ferdig utdannet teolog, men det greide jeg å fullføre etter at jeg kom på Stortinget. Ja, for det var viktig for deg å fullføre den, var det ikke det? Det var det. Dels hadde jeg jo brukt flere år på det, og da syntes jeg det var dumt om jeg ikke greide å fullføre. Og dels følte jeg at det hadde litt med min identitet å gjøre. Jeg burde ha en sivil bakgrunn, og det ble da teolog, prestordinert. Men jeg har jo aldri fått praktisert fulltid i en menighet over lengre tid. Det har vært noen kortere vikariat, og så enkeltgudstjenester, som jeg fortsatt har av og til. Vielser, dåp, begravelser. Så jeg har på med prestekjolen kanskje 4, 5, 6 ganger i året.
Så jeg er ikke helt borte fra det, men det ble politikk. Storting, og så partileder, og så senere i 4 ulike regjeringer, hvor jeg da selv som statsminister ledet de 2 siste. Og jeg har følt at det var meningsfylt å være i politikken. Mor mi ville at jeg skulle bli prest, men jeg tror hadde hun levd nå, så hadde hun vel tilgitt meg. Kanskje vært litt stolt allikevel. Kanskje litt stolt at jeg ble politiker da. Ja, for det var et interessant, for du sa til Vårt Land i 1975, tror jeg det var, at jeg vil se det som en ulykke for meg selv og partiet hvis jeg blir for lenge. Så virket det som du ble bitt av basillen, på en måte? Ja, jeg ble vel lenge, 33 år, og nesten halvparten av mitt levde liv til nå. Så... Men slik ble det. Og jeg følte det meningsfylt, men jeg følte det også riktig å avslutte da jeg gjorde det i 2005. Så jeg sa nei til gjenvalg til Stortinget da, og så var jeg statsminister, og så tenkte jeg som så at hvis vi vant valget og jeg kunne fortsette, så kunne jeg gjort det 1 år eller 2, men så ville jeg gitt meg. Men så tappte vi det valget, og dermed så gikk jeg ut. Ja. Er det en drøm man har når man kommer inn på Stortinget om å bli statsminister en dag? Fordi du har sagt at når man er leder for et lite parti, så kan man ikke regne med det. Men allikevel så skjedde det utrolige da i 1997, når Ap hadde sittet i 10 år, og Jagland satte denne magiske grensen på 36,9. Så plutselig var det en realitet, og jeg er litt nysgjerrig på, var det en drøm du hadde hatt innerst inne, og følte du deg klar der og da for å ta over? Nei, jeg hadde faktisk ikke drømt så mye om det. Det er klart du kan si alle som kommer inn i toppolitikken og blir på Stortinget, kan vel ha en drøm om en gang også å bli statsminister. Men jeg tenkte at for meg ville ikke det være aktuelt, for som du sa, jeg var leder av et mindre parti. Det er vanligvis Arbeiderpartiet og Høyre som får statsministeren i Norge, og jeg tenkte at slik blir det vel i min tid også. Men så skjedde det noe ved valget i 97. Dels kom Jagland med sitt berømte 36,9. Dels hadde vi laget et veldig godt samarbeid mellom 3 mindre sentrumspartier, altså KrF, Senterpartiet og Venstre. Og særlig KrF gikk veldig mye fram under den valgkampen. Vi vokste nesten med 1% per dag på slutten. Og plutselig ble vi da i sentrum den største grupperingen, alternative grupperingen til Arbeiderpartiet. Og da begynte det å gå opp for meg at, fordi KrF også ble større enn Senterpartiet, at nå kan jeg plutselig bli sittende der som statsministerkandidat. Det var i grunnen de siste 2 ukene bare av valgkampen, det gikk opp for meg. Så jeg hadde de dagene å forberede meg mentalt på. Men jeg trodde jo egentlig ikke så mye på det før selve valgnatta. Da kom Johan Jakobsen fra Senterpartiet til meg og sa, Kjell Magne, nå er du vår felles statsministerkandidat. Og så satt de der valgnatta og skjønte at det kunne bli en realitet. Ja, og kanskje man aldri egentlig er ordentlig godt forberedt på en sånn rolle? Nei, du vet egentlig aldri på forhånd hva det betyr. Og du vet i hvert fall ikke hva det vil si å være statsminister uten å ha vært det. Det er helt andre utfordringer enn det du er forberedt på. Men så ble det jo slik at kongen ga meg oppdraget. Og da var det å sette i gang og forhandle i 14 dager. Nå hadde vi forberedt oss ganske godt, vi 3 partiene, KrF, Senterpartiet og Venstre, for vi hadde gjort en del felles politikk før valget. Men da skulle vi jo virkelig nedfelle dette i en regjeringserklæring og en regjeringsplattform. Men det gikk bra, så etter ca. 2 uker så kunne vi presentere den og gå i gang. Og så er jeg litt nysgjerrig på dette at ikke sant, du har de kristne verdiene med deg, og har det vært... Altså, du har jo integrert dem, ikke sant, som prest, og man er jo opptatt av walk the talk, på en måte. Har det vært vanskelig å lede etter de verdiene når man må ta så vanskelige valg da, som statsminister? Eller har det heller vært ledestjerner som har hjulpet deg å ta valg? Ja, det har vært det mest det siste. Det har vært en ledestjerne, en inspirasjon. Nå er det klart at kristendom og politikk er jo 2 forskjellige ting. Du kan ikke overføre direkte fra kristen tro og menighetsliv til politikken. Men det er for meg noen forbindelseslinjer. Og det er først og fremst respekten for det enkelte mennesket. Jeg tror at vi er skapt av Gud og har en ukrenkelig verdi, og det har vært en retningslinje for meg. Det er det kristne nestekjærlighetsbudet. Og så er det det vi kaller forvalteransvaret, vårt ansvar som Gud ga oss om å forvalte de økonomiske og naturmessige ressursene. Det har vært ledestjerner, og det har hjulpet meg.
Så det klart du kommer opp i noen vanskelige situasjoner hvor du føler at politikken går i en motsatt retning av det du mener er riktig moralsk og etisk, og da må du kanskje sette en grense for kompromisset. Men så lenge kompromisset trekker i riktig retning i forhold til det du tror på, så kan du være med på det. Og det opplevde jeg som oftest. Og du har jo sagt at du har et vart sinn, at du er følsom. Har det vært en fordel eller ulempe, eller kanskje begge deler i politikken? Ja, kanskje det er også begge deler. Noen ganger har det vært en ulempe. Og jeg fikk jo en psykisk knekk som ble kjent offentlig i 1998. Jeg valgte selv å gjøre den kjent, fordi at jeg tenkte det kunne være med å bryte ned stigmaen rundt psykiske helseproblem. Og det er fortsatt det største problemet når det gjelder psykisk helse. Det er liksom det mystiske rundt det. Og det vil jeg være med å bryte ned og alminneliggjøre, og det har jeg fått veldig mange positive tilbakemeldinger på at jeg gjorde. Men dette varesinnet har jeg levd med både før og etter 98, og jeg har hatt mine nedturer også etterpå. Men nå vet jeg mer om hva som kommer, så jeg kan lettere gripe tak i det tidlig og hindre at jeg får en knekk sånn som jeg gjorde i 98. Så det er en fordel på den måten at jeg tror jeg lettere kan forstå når andre mennesker har det vanskelig. Ikke nødvendigvis store psykiske problemer som jeg hadde. Men jeg tror jeg ble en bedre leder etter at jeg var gjennom dette. Jeg kunne sense bedre hos andre som sleit, enten det var regjeringskollegaer eller andre. Jeg kunne invitere dem til en samtale, og begynnelsen på å bli bra igjen er jo å snakke med andre om det. Slik at jeg tror kanskje jeg hjalp noen til å komme på riktig kurs, og komme gjennom de problemene de hadde. Så det var en fordel. Ulempen var jo selvsagt at den gangen ble problemene såpass store at jeg måtte ta en sykmelding. Jeg var i nesten 4 uker. Ja, kan du dele litt mer om hva som skjedde for de som ikke husket? Altså, det er jo en stund siden, og det var jo vel i 1998. Altså, du hadde jo ikke vært for lenge statsminister, og så kom denne knekken på høsten vel, en søndag, og du hadde tenkt at dette her blir bra, jeg drar på hytta og bare får ferie. Ja, du har lært lekser i godt. Jo, men jeg er veldig interessert i temaet, for det er mange. Altså, jeg har lest at det er en fjerdedel av den vestlige befolkningen som opplever depresjon i løpet av livet, så jeg synes det er viktig å snakke om det. Det er det. Og jeg gjør gjerne det for å alminneliggjøre det, fordi at hvis vi har et fysisk helseproblem, så er det mye lettere å snakke om det. Hvis vi knekker et bein, så ser alle det. Vi har en gips eller krykke, ikke sant? Og vi snakker om det. Men hvis du brekker et bein inni deg, som en psykisk helseknekk egentlig er, så er det plutselig så mystisk og vanskelig å snakke om det. Derfor er det viktig å gjøre det for å bryte ned stigmaen. Jo, det som skjedde var vel at hele sommeren 98 så følte jeg at jeg sleit veldig, mistet mye av konsentrasjon, mistet en del av søvn. Og så kom vi tilbake etter sommerferie, og jeg tenkte nå skal jeg være tilbake i fullt kjør, fordi at vi hadde jo slappet av på hytta. Men så merket jeg at det var ikke bra. Jeg hadde ikke fått slappet av som jeg skulle. Og når jeg kom på jobb igjen, så hadde jeg problemer med å løse de oppgavene jeg skulle, selv om ikke alle var så vanskelige. Og så dro vi på hytta i helg, tenkte nå retter det seg, dette er vel bare stress. Men når vi kom tilbake så gjorde de ikke det. Jeg greide ikke å sove i det hele tatt en natt til en søndag. Og jeg var så dårlig at jeg kom ikke opp av senga enda jeg egentlig var i bra fysisk form. Jeg hadde spilt mye fotball på hytta den sommeren. Så da skjønte vi at noe er galt, så kona mi ringte til en god venn. Han tok med seg en psykiater. De fikk meg bokstavelig talt opp av senga. Jeg hadde en prat med han på kjøkkenet, og mens de andre satt i stua. Jeg var så full av angst at jeg greide ikke å sitte i ro. Jeg gikk rundt kjøkkenbordet mye. Og da stilte han diagnosen, det han kalte en depressiv reaksjon. Som han sa er en diagnose ifølge lærebøkene, selv om jeg aldri hadde hørt om den før. Og så diskuterte vi hva gjør vi nå. Neste dag skulle regjeringen ha en viktig budsjettkonferanse. Mediene ville være der, observere at statsministeren ikke var der. Vi tilkalte hos en øverste embetsmann på statsministerens kontor og statssekretæren for presse, og vi drøftet hva sier vi i en pressemelding. For jeg skjønte jo at det var så dårlig nå at jeg kunne ikke dra på jobb neste dag.
Og etter litt fram og tilbake så sa jeg, hvorfor kan vi ikke si det som det er? Da hadde jeg nok et lyst øyeblikk. Og så skriver vi i pressemeldingen at statsministeren har en depressiv reaksjon. For jeg var redd for at hvis vi bare skrev sykmeldt, så ville det bli spekulasjon om hva har hendt. Har statsministeren fått hjerteinfarkt, eller har han fått kreft, eller hva er det for noe? Og så tenkte jeg for det andre, ved å si det som det er, så kan vi bidra til å bryte ned stigmaen rundt psykisk helse. Så det gjorde vi, og det var jo breaking news neste dag når vi sendte den ut. Men så fikk jeg jo utrolig mange tilbakemeldinger. Jeg fikk ca. 1000 brev i løpet av de 4 ukene jeg var sykmeldt, og det er mye i lille Norge. Og mange av de sa at vi har slitt med tilsvarende problem. Nå har vi turt å snakke med noen om det, siden statsministeren har gått ut. Og det har vært til hjelp. Og for meg var jo det til hjelp at det har vært til hjelp for andre. Ja. Og da hadde du walking, talking therapy på hytta. Ja, det hadde jeg også. Det er riktig. Altså, vi fant ut at jeg skulle dra med psykiateren min til hans hytte oppe i fjellet for å få mer ro og fred enn det var hjemme på Kolbotn, hvor også journalister hang rundt huset. Så vi dro dit, og der prøvde vi å gå litt i fjellet. Den første dagen følte jeg meg så dårlig at jeg gikk ca. bare 50 meter, og så måtte jeg sette meg ned, da jeg egentlig var i bra fysisk form i utgangspunktet. Neste dag var hvordan det slår til fysisk? Altså. Det psykiske slår over i det fysiske, og det var jo veldig interessant. Og det lærte psykiateren meg en del om. Og så gikk vi kanskje 100 meter neste dag, 200, og sånn økte vi på. Samtidig så samtalte vi, det var samtaleterapi, og han begynte å gå tilbake i min historie og i mitt liv, og nøsta opp ting som kanskje hadde ligget der, og til sammen så var dette til veldig god hjelp. Ja, det er beundringsverdig, synes jeg, at du har vært så åpen, fordi jeg føler personlig at det hjalp meg den gangen. Jeg har vært igjennom litt av det samme. Ikke at jeg var statsminister, men jeg har opplevd et tungt sinn. Og det gjorde det på en måte litt greiere å gå igjennom, at det er ikke noe feil med en, det er flere som opplever det samme. Ja, det er ganske vanlig. Det er det. Du kommer inn i faser, noen av oss, da vi ser mørkt på ting og kan få angst og sånn, og da trenger vi å snakke om det og kanskje få behandling. Du var ikke redd for at folk skulle miste tillit, eller kollegaer skulle miste tillit i ettertid, når du da kom tilbake? Så er han frisk, er han ikke frisk, på en måte? Var det en Jo, jeg var vel litt engstelig for det. Men heldigvis, det har jeg jo skjønt etterpå når jeg las avisene, jeg orket ikke det de dagene, men gjorde det senere. De fleste politiske kollegaene tok dette positivt, fornuftig. Og jeg følte når jeg kom tilbake etter en knapp måned at jeg var velkommen. Og det er et viktig budskap også. De som har en depresjon eller en psykisk helseknekk, de kan komme tilbake i arbeid. Når en statsminister kan det, så kan egentlig alle andre det også. Og det er et viktig budskap også til arbeidsgivere, for jeg tror det er mange av de som bærer på noen fordommer. De tenker at ja, har jeg en arbeidstaker som har hatt et fysisk helseproblem, hatt en operasjon eller noe sånt, så tar vi det selvsagt tilbake. Men har de hatt en psykisk helseknekk, ja, da er jeg ikke sikker på om de kan være med tilbake, komme tilbake. Men det kan de selvsagt. Ja, og du kom jo ganske raskt tilbake, må jeg si. Ja, da jeg gjorde jo det, og fikk jo en melding, en erklæring fra legen at de var frisk. Det var jo en del journalister også som lurte på det når jeg hadde pressekonferanse, når jeg startet på igjen. Er Bondevik virkelig frisk? Og jeg så jo det at de så litt opp på meg og lurte på det. Så da kunne jeg jo bare svare med at ja. Det var jo en som til slutt turte å spørre da. Okay. Og da svarte jeg, ja, jeg har i veska mi her en friskmeldingserklæring. Har du det? Og da ble det fort stille. Over til noe litt tyngre på en måte. Altså, du er jo faktisk den statsministeren som har tatt mest krigsavgjørelser. Og jeg lurer også på hvordan man håndterer det som menneske. Altså, det var vel i 2001 at regjeringen da sendte styrker ned til Afghanistan. Og jeg tenker en ting er å ha masse rådgivere som sier hva du skal gjøre, men en annen ting er å håndtere det selv, følelsesmessig, at man har tatt en beslutning som kan koste liv. Hvordan håndterte du det? Sov man om natten da? Jeg hadde nok noen våketimer på grunn av det. Nei, det å ta avgjørelsesspørsmål om krig, fred, liv, død, det er jo det aller tyngste og kanskje viktigste avgjørelse en statsminister må ta. Og for meg, ut fra min kristne etikk, er det alltid sånn at bruk av militær makt må være aller siste utvei etter at du har prøvd alle tenkelige fredelige virkemidler.
Og du må bare gjøre det hvis du tror at det kan kanskje på lengre sikt berge flere menneskeliv enn om du ikke går til en aksjon. Så i 2001 var i realiteten avgjørelsen tatt av den utgående Stoltenberg-regjeringa i samråd med oss som da var i Stortinget. Men det falt jo i min regjeringslodd å sende en del soldater nedover, og da visste de jo at det kan risikere at noen kommer hjem i kiste. Og det skjedde jo også. Men i det tilfellet så var jeg likevel overbevist om at det var riktig, fordi at USA var angrepet ved denne terrorhandlingen 11. september. Og det var et mandat fra FN. FN vedtok at det internasjonale samfunnet kunne og måtte reagere også militært. Og jeg tror den dag i dag at det var riktig for å bryte ned Taliban og Al Qaida i Afghanistan. Så kom vi til 2003, da var det Irak. Og da var det en helt annen situasjon. Det var ikke noen NATO-alliert som var angrepet, så det var ikke snakk om å utløse en NATO-solidaritet, som det var i Afghanistan. Det var ikke noe mandat fra FN. Tvert om. FNs sikkerhetsråd har drøftet mange ganger spørsmålet om å gripe inn militært i Irak. Det ble det ikke flertall for. Så en sto i en situasjon uten, etter mitt syn, en internasjonal legitim reaksjon bak en militær intervensjon. Det var etter mitt syn ikke i pakt med internasjonal lov og orden. Og da drøftet vi dette mye her. Jeg drøftet det med Tony Blair i England, med George Bush i Washington. Han ringte en uke før invasjonen, og da sa jeg til han, etter at vi hadde blitt enige om det i regjeringen, at sorry, Mr. President, vi kan ikke bli med deg inn i Irak, for du har ikke, USA er ikke angrepet, og det er ikke noe internasjonalt mandat. FN har ikke gitt det. Og for meg som kristen så må bruk av militærmakt være aller siste virkemiddel. Og dette er ikke aller siste virkemiddel. Dere har ikke gitt våpeninspektørene som var i Irak den tid de ber om for å undersøke om det var masseødeleggelsesvåpen. Så da sa vi nei. Men det respekterte Bush. Han avsluttet samtalen med å si at blant venner kan det være uenighet. Han inviterte meg til å komme på sitt kontor, det ovale rom i Det hvite hus, når jeg skulle over til USA i mai for å feire 17. mai, blant nordmenn der. Så vi hadde et lengre møte 16. mai, og han respekterte dette, og det var jo veldig viktig for Norge at vi kunne ta vårt eget standpunkt, som vi mente var rett, men samtidig opprettholde et godt allianseforhold til USA. Så det er ikke sånn, eller er det sånn at du av og til kan se tilbake på en måte og grunne på det i en etterpåklokskap, og liksom kunne jeg gjort det annerledes? Ja, det er klart, en gjør jo det i sånne viktige saker. Det har jeg gjort også når det gjelder disse krigssituasjonene, og jeg har blitt overbevist om at det jeg gjorde var riktig. Og Irak har jo bare egentlig gått fra vondt til verre. Det har jo blitt et arnested for IS-bevegelsen, fordi samfunnet ble destabilisert. Så jeg tror dette var rette standpunkt. Jeg har jo sett programmet da vi styrte landet, og da sa Jens Stoltenberg at man må være litt glad i makt når man er statsminister. Kan du si deg enig? Jo da, det kan jeg godt. Men det er viktig å presisere at det er en makt, i hvert fall i mitt tilfelle, som ikke søker for min egen del. For det er også såpass mange negative sider ved det å være statsminister at på en måte er det godt å slippe. Men det er klart, vil du noe i samfunnet, har du mål du vil oppnå, så vil en også bli statsminister, for det gir jo en større mulighet, en makt til å gjennomføre det en står for. Og så sa Gro Harlem Brundtland noe som berørte meg litt. Hun sa at hun ble spurt om kan man ha et godt liv som statsminister. Så sa hun nei, et godt liv kan man ikke ha, men et spennende liv, et givende liv, men ikke et godt liv. Hva tenker du om det? Kan man ha et godt liv? Ja, jeg mener kanskje en kan ha et godt liv. Altså hvis en tenker i et behagelig liv med mye fritid med familien, så kan en ikke det. Og det var nok det hun særlig tenkte på, tror jeg. Og hun sa litt om at hun var ikke klar over når hun ble statsminister hvor tøft og utfordrende kan være også for familiemedlemmer, for eksempel å bli hengt ut i mediene. Men jeg mener en kan ha et godt liv, men da må en være veldig bevisst på å sette av noe tid til familie og til venner. Og det lærte jeg kanskje også gjennom min depresjon i 98, og bli flinkere på det. Så da førte jeg rett og slett inn i møteboka mi i kalenderen, opptatt, og det betød opptatt med familie eller venner.
Og det var da beskjed til forværelset og til sekretærene mine, det skal respekteres. Da skal ikke ha noen møteavtaler. Så særlig de senere år, i min statsministertid, så følte jeg at jeg levde et godt liv. Og den familie- og vennekretsen som vi tok vare på gjennom de årene, har jo nå etterpå igjen kunne kommet mer tilbake til og brukt mer tid på. Det er jeg veldig glad for. Jeg vet om de politikken som brukte så mye tid på politikk, at ikke de var opptatt nok av å bevare en vennekrets utenfor politikken. Det beklager de etterpå. Jeg tror jeg kan si at de greide å bevare venneflokken, og har veldig glede av det i dag. Hva er det viktigste du følte du fikk gjennomført som statsminister? Da må jeg litt inn på politiske saker. Jeg synes det var veldig viktig at vi økte bistand til verdens fattige, for det ligger meg på hjertet. Vi har det godt i Norge, men det er mange i verden som ikke har det. Det er vårt ansvar å hjelpe de mer. For det annet så er jeg stolt av det vi gjennomførte i familiepolitikken, at vi kunne gi familier større valgfrihet i hvordan de vil ha omsorgen for barna sine gjennom denne kontantstøtteordningen, samtidig som vi var med å øke barnehagetilbudet, slik at det ble en reell valgfrihet. Skal jeg trekke fram 2 ting, så var vel det viktigste. Så er jeg også stolt av, i tillegg, kampen for psykisk helse og kampen mot mobbing. Som statsminister så satte jeg i gang en aksjon mot mobbing i skolen. Og det hjalp. Vi fikk ned mobbefrekvensen så lenge den aksjonen pågikk. Og det er jeg stolt av, for det betød at flere barn som tidligere var krenka, nå kunne gå med glede og rak rygg på skolen og glede seg til skoledagen. Dessverre har mobbetallet økt igjen i de senere år, så jeg mener det må komme enda mer fokus på det fra øverste politiske hold. Og så 14. oktober, tror jeg det var, 2015, så står du da på Stortingets talerstol og søker om avskjed. Og jeg er nysgjerrig på hvordan føles det at du plutselig skal inn i et såkalt normalt liv uten mediesøkelys. Er det vemodig, eller er det en lettelse? Det var faktisk begge deler. Det var vemodig fordi at jeg hadde hatt, synes jeg, et godt fellesskap i regjering på statsministerens kontor, hvor jeg hadde vært de siste årene. Og det som er verst ved å gå av fra en sånn posisjon, synes jeg da, det er å måtte ta avskjed med disse. Selvsagt kan jeg treffe noen av de av og til, men det blir noe annet enn det daglige arbeidsfellesskap. Det var veldig vemodig. Så var det en lettelse også, fordi at jeg hadde hatt det tunge politiske ansvaret i 6,5 år med å være statsminister. Og det er det ingen som kan vite hva er uten å ha vært det. Det er et konstant press, 24 timer i døgnet, 7 dager i uka, 365 dager i året. Du har egentlig aldri helt fri, i hvert fall ikke fra ansvaret. Og det å kunne aksle det av seg var en lettelse. Og så hadde jeg noe annet å gå til. Jeg gikk i gang med å bygge opp dette Oslo-senteret med en gang. Jeg gikk i gang med å skrive min memoarbok, som du tydeligvis har lest godt. Ikke hele, men litt. Og da var det i grunnen ikke noe problem for meg å gå av, for jeg gikk i gang med noe annet som var meningsfylt. Ja, fortell litt om drivkraften bak nettopp dette senteret. Altså, var dette noe du hadde gått med, hadde det vært en drøm lenge, eller var det en idé som kom etter hvert? Ja, jeg hadde hatt den drømmen en stund før jeg gikk av. Jeg tenkte, hva skal jeg gjøre når jeg en dag slutter som statsminister? Og jeg visste jo sånn omtrent når det kom til å bli, 2005 eller et år eller 2 etterpå. Skal jeg da gå inn igjen i prestetjeneste som egentlig er utdannet og ordinert for? Men jeg tenkte at nå har jeg vært så lite prest at jeg tror kanskje ikke vil være den beste til å begynne med det. Men jeg tror kanskje jeg kan gjøre nytte for meg ved å bruke en del av de internasjonale kontaktene jeg har fått, nettverket jeg hadde, til å gjøre noe for vanskeligstilte mennesker i fattige land. Det var min drøm. Og i stedet for å gå inn i en eller annen stor organisasjon som jeg nok hadde muligheter for å sitte og administrere masse mennesker, tenkte jeg vi lager et mindre senter som er fleksibelt, som på forespørsel hurtig kan gå inn i situasjoner. Og vi har mange humanitære organisasjoner, vi hadde mange menneskerettighetsorganisasjoner. Men det vi ikke hadde i Norge, det var organisasjoner som jobbet med demokrati, for at mennesker skal få innflytelse i det samfunnet de bor i. Og det var min tanke sammen med en kollega som vi startet Oslo-senteret med, at det skal vi prøve. Vi skal finne vår nisje der, og det har vi gjort.
Og du snakker jo også om tjene lederskap, at det noe mer enn kommunikasjonsteknikk. Kan du fortelle litt om hva du legger i det? Jo, jeg tenker at ingen av oss satt i en lederfunksjon med en tilfeldighet. Vi har fått tillit fra noen som gjør at vi der. Det gir en ydmykhet og et ansvar. Og så tenker jeg at vi sitter ikke i en lederposisjon for å herske over andre mennesker, og i hvert fall ikke herse med dem. Vi sitter der for å prøve å gjøre livet bedre for noen. Og jeg tenker at da vi der for å være en tjener for andre. Det synes jeg et veldig godt perspektiv å ha på det. Da ser du det litt mer nedenfra, og ikke ovenfra. Og for meg jo Jesus det store idealet også som tjener, også som leder. Og han var jo en tjener. Han kom og vasket disiplenes føtter, enda han var Gud. Det synes jeg et fantastisk eksempel på tjenende lederskap. Jeg tenker over til på en måte det motsatte. Det jo litt subjektivt å si av meg, men det jo, vi har jo en ny president i USA som litt kontroversiell. Og jeg lurer på hva dine tanker om president Trump og politikken i USA for øyeblikket? Nei, jeg synes jo det var uheldig, for ikke å si en ulykke, at han ble president. Nå må vi leve med det i hvert fall i 4 år. Fordi at jeg synes ikke han har den, skal vi si, mer ydmyke holdningen til lederskap, som jeg hadde håpet at USAs president kunne ha. Det ikke dette med at USA kan være en tjener for andre land, bistå i å løse konflikter, men det har blitt en veldig sånn hard retorikk og konfrontasjon og masse eksempel på løgn for å manøvrere, og det synes jeg både uheldig, men også farlig, fordi at det verdens supermakt som nå har en slik ledelse. Og en supermakt med atomvåpen mellom hendene. Så vi får bare inderlig håpe at ikke de blir brukt, og at makta ikke blir misbrukt i de årene som ligger foran, og at motkreftene sterke nok. Og vi har jo bildet av Aung San Suu Kyi bak oss, og jeg har forstått at du har hatt et godt forhold til henne, og hun har jo vært veldig kritisert i det siste for hennes manglende reaksjon på den militæraksjonen mot Rohingya-befolkningen. Hva dine tanker om den posisjonen hun tar nå, og har dere fremdeles kontakt? Det har vi. Ikke så ofte, for etter valget sist så ble jo hun såkalt state counselor, det i realiteten en slags statsminister for Burma eller Myanmar. Hun travel, men jeg var jo der senest for et års tid siden, og da tok jeg også opp Rohingya-spørsmålet, for jeg synes hun har vært for unnvikende der. Jeg skjønner hvorfor, og det jo fordi at på tross av at de har tatt steg i demokratisk retning, så det jo ikke et fullt utviklet demokrati. De militære sitter med en 1/4 av setene i parlamentet uten å ha vært på valg. De har 3 ministerposter, utpekt av generalen, ikke demokratisk. Og de har ifølge grunnloven ansvaret for landets sikkerhet og lov og orden, så de kan egentlig gripe inn akkurat når de vil. Dette vet Aung San Suu Kyi, og hun vet at hvis hun står for mye opp for rohingyaene, som diskriminert og forfulgt, så kan de militære reversere demokratisering og i verste fall kanskje innføre et nytt militærkupp. Jeg skjønner derfor hvorfor hun forsiktig, men på tross av det så har jeg sagt til henne og sagt offentlig at jeg synes hun skulle gå klarere ut og si fra hva hun mener om disse overgrepene. For dette helt uakseptabelt. Så det tragisk at det har blitt slik, men det også viktig at folk klar over at det egentlig de militære som står bak også disse overgrepene, og kritikken bør primært rettes mot dem. Og så må vi litt inne på KrF. KrF har jo blitt mindre, og du bekymret for Kristelig Folkepartis fremtid? Fordi jeg kan jo tenke meg at det litt sårt for deg, for du bryr deg jo veldig mye om ditt gamle parti. Det gjør jeg. Jeg fortsatt glad i det partiet, og som ga meg disse mulighetene jeg har hatt gjennom livet til spennende oppgaver, og som jeg også da har tjent i så mange år. Så det smerter meg når det går dårlig for KrF. Ja, bekymret for fremtiden på en måte det fordi at det har jo vært en nedadgående kurve, og skulle den fortsette, så vil jo partiet kunne komme under sperregrensen og ut av politikken. Jeg likevel på den annen side også ganske optimistisk, fordi at jeg så overbevist om at det verdigrunnlaget partiet står for, det trengs i fremtiden. Og så har det alltid gått i bølger når det gjelder både KrFs og andres partiers tilslutning.
Så jeg tror jo at det kan komme en oppgangsbølge igjen, og den kommer i det øyeblikket hvor KrFs verdier og politikk treffer kan vi si, de grunnleggende, underliggende verdistrømningene i folket. Det var det som skjedde i de 2 glansperiodene partiet har hatt i 72, da jeg allerede var med, og Lars Korvald var leder og ble statsminister, så var partiet opptatt av vern av livet, vern av naturen, og det traff en underliggende strømning i folket, og når de 2 strømningene traff hverandre, så fikk det nærmest en automatisk oppdrift. Partiet hadde en glansperiode utover på hele 70-tallet. Det samme skjedde i 97. Da var det familiepolitikken, da var det verdikommisjon og verdispørsmål, og det var åpenbart i samsvar med en understrømning i folket, og vi gjorde vårt beste valg noensinne, og det gikk nesten automatisk oppover noen år, og der var vi til et godt stykke ut på 2000-tallet. Jeg tror før eller siden så vil dette eller noe lignende skje igjen. Hva det viktigste du har lært om livet gjennom politikken? At det veldig skjørt og sårbart. I den store sammenhengen selvsagt, i situasjoner hvor det har vært framgang i verden i mange år, og det har det heldigvis vært. Det har vært mindre krig, mer respekt for menneskerettigheter, færre som lever ekstremt fattige. Så ser vi at det kan snu. Og så kan det få grufulle krigshandlinger, først og fremst nå i land som Syria og i Jemen. Og vi ser flyktningestrømmene ut av Myanmar med rohingyaene. Så det veldig sårbart, ting kan snu på kort tid. Men det også veldig sårbart for oss som enkeltmennesker. Det har jeg selvsagt opplevd, og mange andre med psykisk helse. Det sårbart i familiesammenheng, det kan bli problemer, det kan rakne. Og når vi opplever kanskje at gode venner dør, sånn som jeg gjorde i forbindelse med min depresjon i 98, jevngamle folk i sin beste alder dør, blir borte, etterlates et stort savn, så skjønner vi hvor sårbart skjørt livet Det vel det viktigste jeg har lært, at vi derfor må ta vare på de gode øyeblikk. Det tror jeg at jeg selv har blitt noe flinkere på. Lengre frokoster sammen med familie, kona til det daglige. Se mer på detaljer når du er ute i naturen. Nyte god sang og musikk. Tilstedeværelse, rett og slett. Tilstedeværelse. Dette litt mindfulness. Ja, nesten, ja. Dette har jeg erfart, og derfor så føler jeg på mange måter at livet har brettet seg ut. Jeg har vært nede i det dype mørket, men da kan du også mer intenst oppleve de gode, positive sidene ved livet. Det jo mange som sier det faktisk, at det as above, so below. Ja. Visjoner for fremtiden, for deg selv. Hva dine drømmer for fremtiden, og hva dine drømmer for Norge? Ja, begynner med Norge da. Ja. Altså Norge jo et materielt sett veldig rikt land. Verdens beste å leve i har vi blitt kåret til flere ganger. Så for Norge gjelder det, tror jeg, på en måte å ta vare på den velferden vi har. Gjøre Norge miljømessig bærekraftige, sånn at ikke vi ødelegger naturen rundt oss. Men jeg mener Norge blir bare et godt samfunn hvis vi også kan gi av dette til andre mennesker ute i verden, som ikke har det så godt. Så det å opprettholde bistand, være med å kjempe for demokrati og menneskerettigheter ute, noe som skal kjennetegne et kvalitetssamfunn i Norge. Personlig har jeg jo passert i 70, jeg har blitt bestefar til 10 barnebarn. Ja. Det jo en fantastisk glede. Jeg husker at før jeg ble bestefar, så syntes jo de som hadde blitt det, de var jo helt skrullete nesten når de snakket om det å være besteforeldre. Men så har jeg jo oppdaget at det faktisk så flott som de sa. Så det å være sammen med disse barnebarna, enten de hjemme hos oss og overnatter og spiser et måltid hos oss, eller de følger de på fotballbanen, eller håndballbanen, eller i sangkoret. Det blitt veldig sånn kvalitetstid for meg. Jeg nyter det. Og det håper jeg å få gradvis enda mer tid til fremover. Siste spørsmål til deg i dag. Hvordan vil du at folk skal huske deg? Jeg håper selvsagt at de skal huske meg som en god mann, som ville andre vel, som snill. Noen synes nesten snill kanskje litt sånn odiøst og et negativt uttrykk. Jeg synes det et positivt uttrykk. Hvis vi hadde vært mer snille med hverandre i Norge og i verden, så hadde det blitt bedre å leve. Så det håper jeg folk skal huske meg som. Tusen takk. Takk for at du tok deg tid, og god jul. Ja, takk i like så.